Han er sikkert der jeg døde. Nei, da sprang han tilbake. Han bak gjerdet der. Du så en der. På min kropp. Der. Der. Ah, bra. Da ødelegger en bil der. Bak henne, bak. Bygge, bygge. Nice. Nei, ikke noe ammo. Nei. Det lyser der. Bra det ikke er mørkt.